Velkommen til denne samtalen med Lars-Erik Eckholt, en av deltakerne bak personligutvikling.net og forfatter av e-boken «Hvordan få dette året til å bli ditt beste», som du blant annet kan få tak i hvis du besøker personligutvikling.net. Jeg selv er Mats Holmvik, den andre deltakeren bak personligutvikling.net, og vil i dag intervjue Lars, noe som er veldig spennende. Lars er en spennende person med mye god kunnskap innenfor personlig utvikling fra profesjonelle og personlige sammenhenger, og laget seg en helt unik visjon for fremtiden. Kan ikke du forklare lytterne våre litt om visjonen din, Lars, og hva du vil oppnå med den? Det kan jeg. Min visjon er å hjelpe ungdom til å skape det livet de ønsker å leve. Det vil si, jeg hjelper ungdom til å sette seg mål, lage en plan og motiverer dem til handling på den planen, slik at de da kan ha, være og gjøre alt de drømmer om. Det høres ut som en stor plan. Ja. Det er nok veldig spennende å drive med, og akkurat nå så er du ute i skogen her, som vi kan se. Ja, jeg er i de svenske skoger, kan man si. Ja, kan du ikke fortelle litt om hvorfor du er der i dag? Ja, jeg er med på en og bygger opp en festival som er da Nord-Europas største selvutviklingsfestival innenfor både åndelig og personlig utvikling. Og den finnes det da, ja, like her nede, hvor vi kan vente rundt et sted mellom 1000 og 1200 deltakere. Festivalen varer i en uke, og den heter No Mind. No Mind. Ja. No Mind, ja. Hva ligger bak det navnet? Ja, det som ligger bak No Mind, det er rett og slett å komme ut ifra det som er her oppe, og komme i kontakt med hjertet, komme i kontakt med det som er, ja, kjernen i mennesket, det som befinner seg her inne. Tilstedeværelse i øyeblikket, det er essensen, sånn som jeg har opplevd den i fjor, så var det essensen. Og vi startet hele festivalen da med å invitere alle deltakerne gjennom da noe som kalles en low tunnel. Ja. For vi som er her nå bygger opp energien, og vi jobber veldig, veldig aktivt med oss selv, med forskjellige områder der vi trenger å jobbe. Og vi bygger opp en veldig god og positiv, kjærlighetsfull energi. Så det er som å holde igjen at vi bygger opp en energi nå uten å komme, hvis man kan si det på den måten, uten å ha orgasme. Og ja, at vi da gjennom den lovtalen skal invitere alle deltakerne til å gå gjennom der, gjennom den kjærlighetsfulle energien som vi da har bygd opp. Ja, og starte da festivalen med det. Mm. Ja. Ja, det høres spennende ut. Hvor lenge skal du være der nå? Jeg kommer til å bli her nå i 2 uker. 2 uker, ja. Ja, og festivalen begynner om en uke. Ja, en uke med forberedelser, sånn cirka. Ja. Ja. Ja, og da bygger vi opp team som kan ta seg av alt som foregår på området, alt fra å sette opp workshop-rommet, til å vaske toalettene, til å lage mat, til å, ja, gjøre alt som trengs på en. Og det er frivillig arbeid, det meste er bygd opp av, og det er ganske enormt, og det er ganske unikt. Og så ser jeg at det er så mange mennesker som gir så mye av seg selv, og tar med hele hjertet sitt inn i et prosjekt som er så stort. En festival som var en hel uke, det er med da rundt omkring 1000 mennesker. Det krever ganske mange ressurser, så det er veldig artig å få lov til å være med på det, og bygge opp en sånn happening. Mm. Mm. Ja. Hvis det er noen som følger med nå, som har lyst til å delta, hva kan de gjøre for noe for å komme dit? De kan gå inn på angsbakka.se. Det er angsbakka og .se. Og da kan man da anmelde seg eller melde seg inn da sin interesse og delta på festivalen. Mm. Kan man bare være deltaker, eller må man da drive frivillig, sånn som du gjør? Man kan bare være deltaker hvis man ønsker det, og man kan være med og jobbe frivillig hvis man ønsker det, og man kan også være med, ja, i forskjellige team. Mm. Og festivalen begynner nå lørdag den 29. juni. Nå til lørdagen, ja. Nå til lørdagen, ja.
Ja. Ja, men det er spennende. Ja. Nei, vi skal nå gjennom noen tema som vi har blitt enige om på forhånd, Lars. Ja. Det er mye variert her også. Vi har jo gjort dette før, så vi kan jo bare starte, egentlig. Og hovedtemaet i dag er jo å velge fra øverste hylle. Kan du ikke fortelle litt sånn generelt hva det går ut på? Ja, hvis man ser for seg at man har rett og slett livet for seg, at man kan velge det livet man ønsker å ha, de tingene man ønsker å gjøre i livet sitt, de tingene man ønsker å være, de tingene man ønsker å føle, ikke minst. Og så ser man at man kan gå inn i en butikk, og at man da har forskjellige hyller i denne butikken. Og at man Ja. da kan plukke da fra øverste hylle hva man ønsker. Det vil si det jeg legger i øverste hylle, at man da kan plukke det man selv kjenner at er best for seg. Og at man da tar og velger de tingene, de erfaringene, de følelsene, de opplevelsene, de menneskene, de relasjonene. Alt man ønsker, hvis man kan velge fra øverste hylle, og skape seg da det livet. Og ja. Ja, det er en grei beskrivelse. Vi skal jo dykke dypere i det her. Det skal vi. Og en av de første temaene er jo hvordan livet ditt kan se ut, da. Om du kan bestemme selv. Vi kan jo ta deg som et eksempel først. Har du selv erfaringer fra det? Ja, hvis jeg ser på livet mitt, hvordan jeg levde det da i mine 15 år som aktiv rusavhengig, så er det jo slik, det er noe med loven om tiltrekning, at det vi velger å gi oppmerksomhet lenge nok i tankene våre, det vil vi til slutt kunne skape i livet vårt. Det er sånn noe i den retningen der. Og slik som jeg levde livet når jeg var aktiv, så tenkte jeg på rusmidler. Jeg tenkte på hvem er det som kan ha penger til rusmidler, og hvor er det jeg kan skaffe det, og når kan jeg bruke det, og hvor kan jeg bruke det. Og det var på en måte det som foregikk i min oppmerksomhet, og det var også det jeg fikk mye av hele veien. Og når jeg kom over det her konseptet med ja, hvordan ser livet ditt ut hvis du kan bestemme? Det er et godt spørsmål å adressere. Hvordan ser det ut hvis du kan bestemme? Og det jeg har lært meg da gjennom de årene jeg nå har vært rusfri og jobba med meg selv, gjennom personlig utvikling, gjennom åndelig utvikling, gjennom ja, selvutviklingskurs og programmer og de tingene her sånn, så ser jeg da at jeg faktisk kan velge. Og jeg kan bestemme selv da hvilke erfaringer, hvilke følelser og opplevelser, hva er det jeg ønsker å ha inn i livet mitt mer av? Og gi de tingene oppmerksomhet. Ja, for fram til du fikk den realiseringen, så hadde du jo valgt dette med rusmidler, eller var det et påtvunget valg? Jeg var ikke klar over at jeg kunne velge når jeg var aktiv. Det var når motivasjonen min var høy nok, når jeg rett og slett hadde et ønske om å slutte. Da var jeg klar for å endre. Men fram til den dagen, fram til ja, det var 23.2.2004, det var ca. 20:30 om kvelden, og det var duskregn. Jeg husker hvor jeg gikk hen, på asfalten der jeg gikk, jeg husker omgivelsene, jeg husker hva jeg tenkte. Og fram til den dagen jeg fikk det ønsket, fram til akkurat det øyeblikket, så var det sykdommen min, eller rusmidlene, for å si det sånn, som styrte da mesteparten av egentlig alt. Hva jeg tenkte, og hva jeg gjorde, og hva jeg ønska å gjøre, og hvor jeg dro hen, og alt mulig. Så etter den dagen så fikk jeg muligheten da til å velge, fordi jeg fikk et nytt ønske. Jeg fikk et ønske om å endre, for jeg så da at livet mitt, hvis jeg fortsatte slik jeg gjorde, så ville jeg ikke ha tid med sønnen min, og jeg ville heller ikke ha kontakt med familien. Jeg var i ferd med å bli kasta, eller miste kontakt med venner og familie og leilighet og alt. Og økonomisk bankrupt. Ja. Ja. Så når det ønsket var sterkt nok, når jeg visste hvorfor jeg skulle endre, så fikk jeg muligheten til å velge. Ja, for når man må gjerne ofte nå helt på bunn Ja. for å kunne se at man faktisk har de andre mulighetene da, som andre Ja. rundt deg har. Det har du helt rett i. Ja. Men åssen begynte du da å definere hva du faktisk ønsket? Ja. Det jeg begynte å gjøre, det var rett og slett det andre har gjort før meg, nemlig stille meg selv spørsmålet.
Ja, hvis jeg da kan velge, hvis det er sant at jeg faktisk kan velge fra øverste hylle, velge det livet jeg vil ha, så hva inneholder da det livet? Hvilke ting er det jeg vil ha? Hvilke ting er det jeg vil gjøre? Hvilke ting vil jeg være? Jo, jeg ville være en god far, og jeg ville skape meg et liv. Jeg ville ha meg leilighet, jeg ville ha orden på økonomien, jeg ville ha en feriereise, ny jakke, nye sko. Det var helt sånne enkle ting helt i starten, men det starta med at jeg begynte å definere det, og jeg begynte å definere det da med penn og papir. Det er Og noen som papir. også kan bruke selvfølgelig et skriveprogram på PC og sånne ting, men penn og papir fungerer veldig godt for meg. Jeg sitter ned, og så skriver jeg ned. Hva vil jeg ha? Hva vil jeg gjøre? Hva vil jeg være? Var det noe spesielt sted du lærte akkurat den teknikken fra? Ja, det var det. Jeg lurer på om det var Bob Proktor, jeg, som kom med den ja, i en av bøkene hans. Nå Ja. husker jeg ikke tittelen på boka, men den er blå i hvert fall. Det er en blå bok. En blå bok. Det kan Var det hende. Brian? Ja, Brian Tracy er det. Ah, beklager, Bob. Brian Tracy skrevet den blå boka. Da kan man sikkert finne den. Jeg kan legge til en link under videoen her hvis vi finner den fram. Jeg har den i hylla mi hjemme, så Ja, da finner vi nok den til seinere. vi finner den. Ja. Så Og da beskrev han akkurat den taktikken da, for å kunne definere sine mål og ønsker. det er der jeg mener at det er der jeg har den teknikken fra. Og det han også sier, at skriv ned da først fem ting om hva du vil ha, fem ting om hva du vil gjøre, og fem ting om hva du vil være. Og bare skriv ned det som dukker opp i tankene. Og når du har da de ja, 15 punktene, så kan du snu arket, og så kan du gå på baksiden, så kan du da skrive 20 punkter nedover, en under hverandre, om hva er det jeg kan gjøre akkurat i dag. Hva er det jeg kan gjøre for å få det jeg vil ha, hva er det jeg kan gjøre for å være det jeg vil være, og hva er det jeg kan gjøre for å ha det jeg vil ha. Er det noe jeg kan gjøre akkurat nå, akkurat i dag, i dette øyeblikket her sånn. Og så skrev jeg også de punktene nedover under hverandre, og så valgte jeg én av dem å fokusere på, én av de punktene, og gikk til handling da med en gang. Ja. Det Hva var var en det teknikk. som pusha deg til handling der og da? Hva var den største Det var motivasjonen? ja, det var vel det også. Jeg hadde et ønske om noe nytt, og den største motivasjonen var at jeg begynte å se at jeg faktisk kunne det, at det faktisk var mulig. At jeg faktisk kunne ja, definere det jeg vil ha. Jeg husker første gangen jeg satte fram en bestilling på Definere bestilling, det tror jeg ikke alle vet hva er for noe. Nei, vet du hva, det var kanskje litt dumt å bringe inn det akkurat nå, for jeg Men gjerne ta en kort definisjon av det, for din del. Ja, for min del så er det å sette inn en bestilling, det er å rett og slett rette oppmerksomheten mot noe jeg ønsker. Hvor jeg da samtidig er fri fra frykt og tvil på at jeg veit at jeg tror at jeg kan få det. Og når jeg da har den bestillinga klar, så kan jeg da sette meg ned og kanskje lukke øynene og fantasere om denne tingen. Om det er en opplevelse, en følelse, om det har noen lukter, om det har noen farger. At jeg rett og slett bare lager en mental opplevelse om det. Og da legger den bestillinga ut til universet og lar universet ordne opp med å levere det. For det er jo sånn det fungerer med den loven om tiltrekning også, at vi setter ut en bestilling, og universet leverer det vi på en måte bestiller. Og jeg husker første gang jeg fikk en veldig sterk erfaring med det, det var det er noen år siden det nå, sånn kanskje 4 år siden, hvor jeg skulle til Hawaii. Nei, 3 år siden er det vel. Ja, nei, samme. Men jeg skulle til Hawaii, jeg var invitert dit på bryllup, og det å reise dit koster jo sånn 20 000 ish. Og jeg hadde også en sånn skatteregning på en del tusen, sånn 18 000 et eller annet. Ja. Og jeg hadde da ikke de pengene. Men jeg hadde så sterk tro på at det faktisk var mulig for meg å få tak i de pengene, eller få betalt den regninga, og samtidig få reist til Hawaii. Jeg var helt sikker på at det kunne bli virkelighet. Og jeg forestilte meg det, at jeg var i besittelse av pengene. Da brukte du teknikken for å ønske deg det, for å si det sånn. Eller Ja, legge ned en bestilling. da la jeg inn en bestilling på det, og det tok ikke lang tid før jeg fikk en før pengene begynte å komme, da, for å si det sånn. Først så fikk jeg da
noen penger som jeg hadde glemt at var jeg som skyldte meg. Og så fikk jeg også, jeg husker ikke hvor det var tre steder jeg fikk penger fra, i hvert fall sånn bare dagen etter og dagen etter dagen. Eller det vil si innen 2 dager så hadde jeg over 50 000 kroner. Jeg På hadde ingen ferdig anelse på om konto. det. Ja, eller jeg fikk en konvolutt da med en god bunke for en jobb jeg hadde gjort da for 10 år siden. 10 år siden, ja. Ja. 10 år siden. Ja, og så fikk jeg altså noe, to andre steder som jeg fikk penger inn på kontoen fra, da, som jeg ikke var klar over at, å ja, det hadde jeg glemt, det var ikke, ja. Så, så universet ordner opp, det er det som er så fantastisk, at det eneste vi trenger å gjøre er å velge. Vi må ha et ønske om noe, og så velger vi det vi vil ha, og så gir vi det oppmerksomhet, rett og slett. Og vi tror at vi kan få det, og vi har. Kan jeg også lese mer om det i den e-boka, Slik får du livet du ber om? Eller hvordan få det tid til å bli det beste år. Ja. Ja, for du nevnte dette med loven om tiltrekning. Det er jo ikke sikkert alle har hørt om det heller. Kan du Nei. kort definere det? Ja, det er slik at vi sender ut vibrasjoner. Alle tankene våre er jo vibrasjoner. Og de tiltrekker seg da lignende vibrasjoner, de vi sender ut, det tiltrekker oss det samme. Så her på Angstbakka for eksempel, så er det veldig rart at når jeg da er ute og trenger å ha tak i et menneske, så tenker jeg på det mennesket, at jeg skulle ha tak i det, og så plutselig bare dukker det opp rett foran meg, og det har skjedd flere ganger i løpet av de dagene jeg har vært her nå. Og så sier jeg dette her at bare, oi, det var pussy, jeg tenkte akkurat på det og sånn. Ja, men det er sånn det er, det. Ja. Og det er rett og slett for at vi setter ut en bestilling, og vi er så, det er en så god energi her da, som gjør at det faktisk er mulig å manifestere det utrolig fort. Det går bare noen minutter, og så er det mennesket til stede rett foran meg. Det er helt utrolig. Det er, Skal vi gjøre et lite eksperiment? Du er jo litt utenfor leiren nå. Ja. Kan ikke du prøve å tiltrekke en av de personene som er der, opp dit du er nå? Ok. Hvis du legger inn en bestilling sånn som du pleier. Og jeg vet ikke hvor lang tid det tar. Ja. Sånn, vi får se. Da er den lagt inn. Da blir det spennende å se. Ja, det blir jo. Skal vi være her litt til, så da har vi jo litt tid på det. Ja. Spørsmålet er om jeg er fri fra tvil, og for jeg tror ikke helt at det er noen som kommer her. Så jeg kjenner at jeg har litt motstand på den. Hva kan du gjøre da for å bli kvitt det med motstand? For det er jo sikkert mange som vil prøve det her selv hjemme. Ja. Ja, det som jeg skriver om i e-boka, det er rett og slett at hvis det er motstand på en ting, så velg noe annet. Ja. Men selvfølgelig, det går an å puste seg til mindre motstand, det går an å meditere over det, det går an å gjøre ting da, for å få vekk den motstanden. For eksempel da, ja, gå på treningssenter og gjøre nøkk på treninga for å få tankene på noe helt annet da. Så kan at den slipper, eller kan at den ikke slipper. Men ja, det jeg beskriver i boka er i hvert fall det at hvis det er noe som er motstand på, da, så gi slipp på den tanken og heller velge en annen ting å drømme om. Ja. Ja. Er det noe annet du kan velge nå? En annen person? Ok, nei, jeg kjenner det er mulig. Vi kan se. Ja, det blir veldig spennende, for jeg står nemlig litt langt opp i skogen nå, unna stier og alt. Ja, men du er jo oppe i skogen, og det kan hende at andre har lyst til å gå opp i skogen. Flere som er i skogen. Det får vi se. Ja, vi får følge med litt utover. Ja, vi følger med. Og så hvis det kommer noen her, så skal jeg snu kamera og hei. Da får jeg komme og hilse på, for å spørre om de vil være med. Ja, ok. Ja, det kan jeg gjøre. Ja, for vi skal videre her også. Og neste punktet, det handler jo litt om å kartlegge det som befinner seg på øverste hylle. Hva er det du legger i det? Ja, rett og slett, for det er jo, vi har jo den, hvis vi kan se for oss en butikk,
og at vi har de hyllene i butikken, og at det er forskjellige ting vi kan velge. Og så hvordan er det vi vet hva som er i de forskjellige hyllene, da? Hvordan er det vi kan kartlegge hva er det som er på øverste hylle for meg? Hva er det som er, befinner seg øverst der? Og da er det sånn der, ja, hva er det man kan spørre? Jeg liker det at vi kan spørre meg selv om ting. Så hva er det man kan spørre seg om da for å kartlegge det her? Hva er det som er på øverste hylle? Og det jeg legger i det er rett og slett at finne ut hva er det som er der? Hva er det som befinner seg der? Men da mer inni her, hva er det jeg drømmer om? Hva er det jeg fantiserer om? Hva er det jeg kan tenke meg å tiltrekke meg inn i livet mitt? Ja. Og hva kan man spørre seg selv om da? Ja, det er en fin ting man kan spørre seg selv om. Og gjerne starte hver dag med et slikt spørsmål som, hva er mine 10 viktigste mål i livet? Og så bare skrive ned det første som dukker opp. Det første man tenker på. Og bare sitte der med papir. Først man tenker på bare, ja, ny bil, min kjæreste, ja, you name it, feriereise, alt som bare dukker opp, og så bare få det ned på lista. Ny kjæreste er kanskje litt dårlig hvis man er i et forhold allerede, men... Nei, hvis man er i en, ja, nå snakker jeg bare for meg selv, ja, da. Men kjæreste har vært fint, ja. Men jeg er ikke fri fra tvil og frykt på den enda, så... Ja. Men det kommer. Det kommer, ja. Det kommer. Ja, altså jeg skal bare definere hva er mine 10 viktigste mål i livet. For meg så er det det her med, altså ikke jeg går gjennom hele min liste, men den også kan være dynamisk da, forandre seg. Men det her med også å få etablert økonomien min er jo en ting da. Det å være økonomisk uavhengig, det er en sånn der ting. Å være en god far er et viktig mål for meg, det å være en familiefar og det å etablere et hjem. Også det å gjøre det jeg elsker å gjøre og elske det jeg gjør. Sånn som vi gjør nå, så er det et stort skritt for meg videre. Og det å skrive bøker også. Jeg har 2 bøker som jeg har drømt om mange år å skrive. Og den ene boka er Det moderne mennesket, og den andre boka er Veiledninger til livsopplevelsen. Ja. Så ja, det er rett og slett å bare kartlegge hva er mine 10 viktigste mål i livet. Og gjerne gjøre det hver morgen. Hver morgen. Da blir man jo veldig bevisst på hva man faktisk ønsker. Hvor lang tid bruker du selv på å skrive ned de 10 viktigste tingene nå i dag? Det tar ikke mange minutter. Det går veldig fort. For det er bare, ja, bare, ja, kanskje 2 minutter, 3 minutter. Det er nok mest sannsynlig fordi du har blitt veldig klar på hva du vil i livet nå. Ja, også det at jeg tar det som dukker opp først. At jeg bare skriver, ja, det dukker opp, det dukker opp, det dukker opp. Og bare skriver den der. Men når du begynte med den taktikken, hvor lang tid brukte du da? Husker du det? Tok det lengre tid? Ja. Det er første gang jeg hørte om den, var vel på et seminar, tror jeg. Og da ble vi pushet på det at nå får det så kort tid. Jeg husker ikke hvor lang tid det var, ja, men det var ikke lang tid, altså. Og da var det, da sa han, han som hadde seminaret, han sa at, ok, hvis det er sånn at man kan ha, gjøre og være alt man drømmer om, det var ikke helt hans ord dette her da, men det er det han sa i hvert fall. Så, og lat som at det er en som står bakerst i seminarrommet som kan gi deg det. Så hva enn du skriver på den lista, så lenge du får 10 punkter, så får du det. Og så er det da lat som at det er en som står bakerst i seminarrommet og bare kan gi deg det med en gang. Ja, og da var det ikke mange minuttene vi fikk da heller, altså det var veldig... Så det lønner seg å sette en tidsramme på det i starten? Ja, og så bare ta det som dukker opp og bare det og det og det. Det første som dukker opp. Spennende. Ja, det er det. Ja. Videre så er det jo også litt det at man man kan jo velge dårlige ting eller noe som er mindre enn da det beste som er på øverste hylle. Hva legger du i det? Ja, det er jo noen ganger så er det mye lettere å velge det som er litt lenger ned på hyllene. At det er for eksempel å begynne å drømme om å skrive en bok da. Det er en ganske stor skritt fra å være en fra å være narkoman og til å være forfatter. Det er ganske, det er 2 forskjellige virkeligheter, så å si. Så det å velge, for eksempel hvis jeg hadde valgt noe som er lenger ned på lista, og
skrive et blogginnlegg, da, for eksempel, så er det kanskje ikke det jeg virkelig brenner for å gjøre, å skrive det ene blogginnlegget, men det å skrive en bok om da selvutvikling, det å så gi ut noe, og så gi en gave tilbake igjen til verden, da, som, ja, takk for at jeg har fått lov til å være her og tilbringe livet mitt så lenge, her er den gaven jeg har lyst til, det her er det jeg har fått med meg av kunnskap og visdom og erfaringer, og gi det videre da til verden. Så, ja, så hvorfor velge noe som er mindre enn det beste da? Hvorfor ikke bare, så hvis det er sant, hvis det er sånn at vi kan faktisk velge å ha, gjøre og være alt vi drømmer om, så hvorfor ikke bare velge det som er på øverste hylle da? Hvorfor velge noe som er dårligere enn det beste? Det, ja, hvorfor ikke? Du nevner her at ja, det ene er å skrive en bok som ja. Kanskje skal ha 50 000 ord i seg eller mer. Kontra et blogginnlegg som kanskje har 500 ord i seg. Men hvis man ikke klarer den lille oppgaven da, med å skrive da, et blogginnlegg, hvordan vil det da føles å gå rett på boken? Har du noen erfaring med det? Ja, for det å skrive en bok er ganske stort. Og som du sier så er det mange ord. Så det er rett og slett å dele det inn i mindre porsjoner da. Og så ikke se for meg at jeg skal skrive hele boka i løpet av 90 dager, men heller at denne uka her sånn, så skal jeg kanskje skrive det ene kapitlet i løpet av uka, eller i løpet av måned eller 14 dager. Det kommer an på lang tid jeg har lyst til å bruke på å skrive boka. Hvis da boka har 50 000 ord, da, så har vi 52 uker i året, og to uker ferie, så er det 50 uker på 50 000 ord. Så da er det et enkelt regnestykke, da. Du skriver 5000 ord i uka, for eksempel. Det går an, og da er det veldig konkret, og det er veldig målbart, og det er også realistisk å oppnåelig alt dette her, da. Ja. Det er jo, eller det kan være det. Det kan jo være forskjellig fra menneske til menneske, da. Hva som er realistisk, og hvor oppnåelig det er, og sånn. Men det er noe man må se på selv, og så kjenne etter hva er det som egentlig er. Hvor, er det kanskje bare 500 ord jeg klarer i uka? Det vil si et blogginnlegg. Så er det det, så får jeg bruke lengre tid på den boka. Det er jo ikke noe verre enn det. For da er det bare å sette seg delmål, da. Det blir jo det. Ja, men det er nettopp. Det er bra. Men hvordan starter man da, når man skal kanskje ikke velge de dårlige tingene, det verste, det man ikke har lyst til? Hvordan gjør man det? For da gir man jo fokus til de tingene. Ja, altså rett og slett bare bruke følelsene til å bli veiledet av dem, og kjenne etter hvordan det føles da. Hvordan føles det her når jeg tenker på det? Altså hvis jeg tenker på å skrive denne boka, og hvis jeg kjenner at det føles ja, litt sånn, det føles ikke helt riktig da. Det er noe som holder meg tilbake igjen. Så er det kanskje ikke riktig at jeg skal skrive denne boka akkurat nå. Det går an å bygge opp en, og det går an å bygge opp en større tro og en større tillit på at det faktisk kan bli da. Ja, sånn som jeg har med den personen som da skulle gå forbi her, jeg kjenner at jeg har ikke tillit nok til å tro at det skjer da. Men hva slags tanker er det som kommer når du nevner denne tvilen? Ja, da kjenner jeg på det her at jeg tidligere i intervjuet nå sa at det manifesterer seg veldig, veldig fort her, og det har du gjort også nede på gården her. Og det er sånn det er her, sier de folka, og det er sånn det er her. Sier jeg også nå, for nå har jeg opplevd det selv også. Men nå som jeg har gått langt opp i skogen, så merker jeg at jeg har litt sånn, og at jeg prater ganske høyt også da. Og står her med PC, og hvis noen ser meg her, så bare, jeg kan ikke gå bort dit, for han driver jo og prater med noen, eller han gjør noe type ting da. Så jeg tror kanskje hvis noen ser meg her, så tror jeg de vil velge oss å gå utenom også. Så jeg kjenner at jeg har ganske stor tvil på at noen kan komme helt bort til oss nå i dag, eller her i skogen. Ja, det blir spennende å se. Men hvis det skjer, så er det... Så er det jo veldig gøy. Kanskje en elg eller noe sånt. Da må vi kanskje manifestere en elg. Ja. Men nå nevnte du jo for eksempel den boka da, og det er vel egentlig fra øverste hylle da, for din del, men det verste,
Du sier at man kan også ikke ønske seg det, da. Hvordan er det man ikke ønsker seg noe? Nå skjønte jeg ikke helt spørsmålet. Hvordan er det man ikke ønsker seg noe? Ja, hvordan du kan velge bort da, det verste. Ah, ja, sånn, ja. Ja, det her med grunnen til at jeg ikke skjønte spørsmålet, er for at hele tida så velger vi jo. Vi velger jo hele tida noe, selv om vi ikke velger, så velger vi noe da også. For da velger vi ikke velge, men det er en annen ting. Jo, nei, det å bruke følelsene som en veileder, som en indre veileder, og bare kjenne etter hvordan er det dette her føles. Hvis jeg går i gang med det prosjektet her, hvordan føles det? Hvis jeg lager den boka her, hvordan føles det? Hvis jeg går på date med den dama der, da, hvordan føles det? Hvis jeg velger å skape det livet her sånn, hvordan føles det da? Og hvis jeg velger å gå for å bli økonomisk uavhengig, f.eks. jobbe med nettverksselskap eller gjøre en eller annen investering eller hva som helst, og kjenne til hvordan er det føles. Jeg tror følelsen er veldig, veldig viktig i forhold til det å bli veiledet i riktig retning. Ja, og Så hvis man får dårlige følelser rundt noe man skal gjøre, så ja. er det bedre å da kutte den tingen ut. Da er det bedre å kutte ut, eller bare kjenne etter. Ok, nå er det noe som skjer inni meg her, og det føles ikke riktig. Så rett og slett ta vare på sin egen integritet da, når man er sammen med andre mennesker. For hele tida så er vi i relasjon med hverandre hele tiden. Og rett og slett bare si det, og adressere det, at bare vet du at det føles ikke helt riktig å gjøre dette her. Men det føles bedre å gjøre sånn eller slik, eller ja. Men rett og slett bare bruke følelsene som en indre veileder da, som kan fortelle litt om hvilken retning man bør gå i, eller ikke bør gå i. Ja, for det er vel det folk flest kjenner som magefølelsen, da. Ja, nettopp. Intuisjon, magefølelse, sjette sans type ting, da. Men også bare komme i kontakt med den indre, og gjerne bruke pusten til å komme i kontakt med deg selv også. Ja. Komme i kontakt. Meditasjon, pust. Litt forskjellige teknikker. Det er mange fine teknikker på YouTube overalt. Da får vi en liten venn på besøk. Ja, det var ikke helt et menneske, men det var da et dyr oppi der i hvert fall. Ja. Det er masse mygg, kjenner jeg. De er veldig Vi er hissige i dag. Ja, de Ja. Det er en kompis rett der oppe. Ja. Det Jeg blir tror han nesten prøver. som Animal Planet. Animal Planet. Ja. Og fuglene synger veldig vakkert her oppe. Ja, nei, vi hører jo det. Jeg vet ikke om dere hører dem, jeg. Nei, vi hører det så vidt i bakgrunnen. Nå var jeg veldig markert den siste der, da. Ja. Ja, de er i bakgrunnen der. Vi hører Kan det være en bokting? Ja. Men det er ikke noe bokting. Det er det. ikke kråke eller noe sånt, jeg vet ikke. Ja. Det høres litt sånn ut. Ja. Men Ja. når folk da skal velge noe fra øverste hylle, noe nytt. Ja. Når er det best å ta de valgene? Ja. Det er Så jeg kan godt fortelle en liten historie om hvordan jeg gjør det. For jeg setter av Eller det er flere tidspunkt i løpet av et år man kan gjøre det. Og det som er anbefalt, det er da å gjøre det en gang i året. En gang i måneden. En gang i uka. En gang om dagen, for eksempel. Det kan også være en gang i kvartalet. Det kan være hva som passer best for den enkelte. Jeg selv, jeg har valgt da å gjøre det en gang i året. Har jeg sånn stor type gjennomgang, da. Hvor jeg reiser bort helt alene i en uke. Jeg tar med meg kalendere som jeg har brukt. Jeg har med meg noen spørsmål som jeg bruker for å se hvor er det jeg er inne i livet akkurat nå. Hva er det som har skjedd det siste året? Hvor mye penger har jeg tjent? Hvor mye penger har jeg spart, investert? Hvilke mennesker har jeg kommet inn i livet mitt? Hvilke mennesker har gått ut av livet mitt? Hvordan er det jeg bor? Hvordan er det jeg lever? Hvor fornøyd er jeg med det? Og jeg stiller meg en del sånne spørsmål rundt det her, og så kartlegger hvor er det jeg er akkurat nå. Så jeg bruker kanskje et par dager på det. Og så bruker jeg også en del tid på det her, også finne ut av hvor er det jeg vil gå hen. Med det neste året. Hvor er det jeg vil hen? Hvilke ting vil jeg ha, gjøre og være i det neste året? Og jeg begynner å tenke ganske stort. Og så plukker jeg da ut av den
lista, eller de listene som det blir, da. Da har du mest sannsynlig gjort dette her de siste årene. For eksempel 2012. Ja. Har du et konkret eksempel på noe du fant ut at dette er situasjonen nå, men jeg vil ikke være her, jeg vil et steg opp? Hallo! Møter Er du vi... på tur i skogen du òg? Ja, deilig her nå. Vil du spørre personen om han vil komme opp? Det skal jeg gjøre. Er dette det? Ja. Hei, jeg har et intervju her. Og vi prater om manifestering av, og hvor fort ting skjer her nede på angstbakken. Når man setter ut en intensjon, og det faktisk dukker opp et menneske inn i livet. Og intervjuet handler akkurat om det at jeg satt ut en intensjon i stad om at det skulle komme noen forbi her sånn. Langt opp i skogen. Og så der kommer du. Så, ja. Får vi lov til å hilse på? Får vi lov til å hilse på deg? Vil du være med? Det ble lagt ut på personligutvikling.net. Nei. Nei. Men det var fint at du gikk forbi her. Ja, takk. Så ses vi der nede på. Takk. God tur videre. Takk. Ja, kos deg. Var dette den personen du manifesterte i stad? Det må det ha vært. Ja, tenkte du ikke på noen spesiell, eller tenkte du bare generelt? Det var en som kom til å gå forbi her. Ja. Ja, så... Og hvor langt unna er du da fra angstbakka? Jeg vet ikke. Vet du hvor langt det er til angstbakka herfra? Men det er galt. 1 kilometer. 1 kilometer? Ja, oppe i skogen. Ja, ja. Ja. Så bra. Kos deg videre. Spennende. Da kan man jo faktisk se at det kan fungere. Mm. Selv om jeg hadde litt tvil og litt frykt og litt sånn. Ja, helt oppi her liksom, at det skulle komme noen oppi skogen her, ja. Oppe. Så, Men det er da å sette ut en intensjon, som vi pratet om i sted, og rett og slett bare ja, forestille deg det da, så bare se for deg det her, at det skjer, og det, gjerne ta fram farger og lukt, og om det er noen smaker, eller om det er noen lyder, eller ja, hva som helst, og bare se det. Det var utrolig spennende da. Et live prosjekt som faktisk fungerte. Du er kanskje litt overrasket selv også? Ja, jeg hadde litt sånn tvil her i sted, men ja. Men jeg så for meg at det var en som gikk forbi her, men ikke hvem det var eller noen ting. Nei. Det var en, men man kan være veldig spesifikk på det når man setter rundt en intensjon. Veldig spesifikk. Sånn som med de pengene som jeg nevnte i sted også, så fikk jeg plutselig en konvolutt med 50 000 kroner. Og jeg trengte da cirka, ja, litt rundt omkring det beløpet. Da hadde jeg faktisk litt i overkant også. For det var da en 20 000 til Hawaii-turen, og så var det da en 18 000 et eller annet til skatteoppgjøret. Så, Ja. Da satte jeg ut en intensjon, og jeg var helt sikker på at det ordnet seg. Ikke noe problem, jeg skal til Hawaii, og jeg ordner skattepengene. Og det ordnet seg. Hadde du mye tvil den gangen også? Nei. Jeg var helt sånn der, bare, jeg hadde kjent at det var en sånn følelsen i meg, men bare kjent at det var en ro på det. Jeg var helt sånn, ja, det ordner seg. Og det ordnet seg. Ja, det er bra. Ja. Vi var jo i sted inne på tiden som det er best å velge seg noe nytt, og så... Ja, vi var der. Og så tok vi en gjennomgang at du skulle gi et eksempel på noe du så for deg at det ikke var helt sånn som du ønsket å ha det i 2012, når du tok den uka di der. Og det var et spesielt eksempel du kunne ta fram der, som du faktisk... fikk til da i løpet av det året, å forbedre. Jeg fikk jo en fin ferie sammen med sønnen min. Det var en ting som jeg kunne forbedre. Jeg kunne ha bedre struktur på ferien, og ha en bedre... Uh,
Men hvilke spesifikke ting var det fra 2012, om jeg tenker tilbake? Vi kan jo ta et eksempel fra 2013 nå, siden det er litt nærmere, men du har kanskje ikke fått gjennomført det enda. Vet du, det er litt sånn der rart, for jeg legger ikke så godt merke til det. Når jeg er og lager de listene, så lager jeg de listene, og jeg fantaserer mye om det og gjør mye prosesser på det. Og så legger jeg det liksom bort. Det er bare mye av den der jobben er bare å gjøre den prosessen også. Men Men kommer noen av de målene igjen da, når du setter opp de 10 viktigste punktene hver dag? Ja, det er de samme målene som begynner å komme igjen etter hvert. Når jeg har gjort det flere dager etter hverandre, så er det de samme tingene. Jo, jeg vet jo det er så lett å gjøre eksempel med sønnen min, da, for han er så viktig i livet mitt. Ja. Så det å være en god far og være til stede i livet hans og gi han oppmerksomhet, det er sånne ting jeg kan gjøre, da. For eksempel det her med frokosten. Så sitter vi ved bordet, og vi sitter og spiser sammen. Og når vi sitter ved bordet, så sitter vi til alle har spist når vi er ferdig. Så det er et sånt helt konkret ting. Hvordan er det jeg kan gi han mer oppmerksomhet, da? Hvordan er det jeg kan være en bedre far? Jo, jeg kan starte dagen på en fin måte, og jeg kan avslutte dagen på en fin måte, og ha gode rutiner for hvordan vi gjør det. Og en av de tingene er rett og slett å spise sammen. Det er en sånn helt konkret ting vi kan gjøre. Og da legger jeg bort telefonen, skrur den på lydløs, og det er han og meg. Så vi er sammen. Og da opplever jeg at det er en sånn aktivitet jeg kan gjøre, da, for å være en god far, for også gi mer tilstedeværelse i livet. Kvalitetstid. Så kvalitetstid, ja, absolutt. Så det er Jeg husker ikke om jeg hadde det i 2011, 12 eller 13. Det kan godt være at jeg har hatt det på alle 3 årene, for den saks skyld. Men det er et sånt forbedringspotensial, som jeg, for det er såpass viktig for meg, da, å være en god far for sønnen min. Ja. Så, ja. Det er bra. Det er nok veldig mange som har det akkurat sånn som det er der. Barna er det viktigste i livet, og sånn som det er i dag, så stresser jo alle rundt. Og da blir det ofte lite kvalitetstid, så at man faktisk planlegger det, det er veldig viktig. Helt til slutt her, så har du jo også det med at du er verdifull sånn som du er i dag. Du er verdt det, og du er bra nok som du er. Hva legger du i det? Takk. Snill takk. Jo, vet du hva, akkurat som å se på, hvis du har en hund, det er sikkert mange av dere lyttere som har hunder eller katter, eller kanskje en fugl eller en fisk eller hva som helst, så kan du se på den hunden du har, og så kan du se på en annen hund, som er en annen. Den har kanskje litt andre farger, den har lang pels, den er litt større, den er, ja, litt annerledes. Men så kommer jo spørsmålet, da. Hvem av de to hundene er mest hund? Ja. Det er bare, de er jo selvfølgelig like mye hund. Og sånn er det med oss mennesker også. At vi setter sånne forventninger til hverandre, og vi prøver å putte folk i båser og sånn, da. Men så er spørsmålet, hvem av oss er mest menneske, da? Jo, vi er mennesker alle sammen, og vi er bra nok mennesker som vi er. Men det er menneskelig å gjøre sånn som vi gjør. Det er menneskelig å leve sånn som vi lever. Så vi er nok som vi er. Vi er bra nok som vi er. Og så det å gjøre feil også. Gjøre feil i løpet av en dag, det er bare helt fint. Hvis ikke jeg har gjort noe feil i løpet av en dag, så har jeg kanskje gjort for lite. Det er Ja. en sånn vakker måte å lære på, da. Det er sånn der, da utvikler jeg meg, da gjør jeg noe nytt, og da gjør jeg da kan jeg lære nye ting, rett og slett. Ja. Det er viktig å feile. Tørre å feile, og tørre å bare, ja, stå i det man gjør, og rett og slett stå i den feilen. Og hvis det er feil, så kan man reflektere og bare, vet du hva, jeg har gjort en feil. Jeg burde kanskje gjort sånn og sånn og sånn, men da kan jeg lære av det, og reflektere over det, og velge annerledes neste gang. Og ja. Ja, for du er verdifull, og du er bra nok akkurat som du er. Og du trenger ikke å være noe mer enn det du er. Selvfølgelig kan du være mer av det du er. Jeg vil gjerne at du skal være mer av det du er, men du er bra nok. For det er Ja. så viktig at du bare klapper hverandre på skulderen og bare, ja, du er bra nok. Men du sier jo her at du er bra nok som du er. Ja. Men på den andre siden så vil du at vi skal starte med nye ting,
Så må velge noe nytt. Planlegge kanskje, hvis man ikke gjør det i dag. Og er vi da egentlig bra nok som vi er? Ja, vi er jo det. Vi må ikke velge nytt, vi må ikke, men jeg oppfordrer deg til å velge nye ting, og, eller velge flere ting. Det jeg legger i det at det bra nok som det du trenger ikke å gjøre noe for å være noe. Jeg mener du trenger ikke å gjøre noe for å være et menneske. For det sånne store krav i samfunnet, og hvor, hvor det mange forventninger til oss, og det høye krav, og det mye vi skal gjøre, og det mange ting vi skal forholde oss til. Og frykt og tvil og skam og skyld og sånne ting, det kommer jo, jeg kan ta på meg det i enkelte situasjoner, så kan jeg føle på skam og skyld for ting jeg har gjort eller ting jeg ikke har gjort. Men igjen så er det mine følelser da. Og det er ikke sånn at andre mennesker har opplevd det i det hele tatt, det kan bare være at det er oppe i hodet mitt det skjer da. Så jeg trenger ikke å være noe mer enn meg selv for å være bra nok. Jeg er Lars-Erik. Og Lars-Erik er bra nok som han er. Med alle mine feil og mangler og forbedringspotensialer og alt som er. Ja, det er menneskelig å feile nå. Det er menneskelig å være et menneske. Vi gjør menneskelige ting, og det er helt ok. Og så det å velge da nye ting, det er også menneskelig å ønske noe mer. Det er også menneskelig å ønske at livet kan inneholde mer ting, eller hva som helst, flottere ting, eller ja. Så det du prøver å si da, det er jo at vi er bra nok som vi er, og skal ikke la oss påvirke av ytre faktorer, men hvis du ønsker å endre deg selv, så kan man forbedre seg selv og bli et bedre menneske. Bli et bedre menneske, bli mer av det du allerede er. For alle har vi gode sider, alle har vi gode kvaliteter. Og så bare det å lete etter kvaliteten, hva er mine styrker? Hva er mine karakterstyrker? Hva er mine verdier? Hva er mine, ja, hvor er jeg god da? Og bli mer av det. Og samtidig også finne ut av hvor er det jeg har forbedringspotensialet? Hvor er det jeg kanskje trenger å justere litt? Og så justere det. Ja. Og hvordan finner man ut styrkene sine hvis man ikke har tenkt på det tidligere? Ja, det er rett og slett bare å stille seg selv spørsmålet. Hva er mine kvaliteter? Hva er det jeg er bra på å gjøre? Og hva er det jeg liker å gjøre, ikke minst da? Når er det jeg kjenner at jeg virkelig lever? Det er også et sånt godt spørsmål å stille da. Hvilke aktiviteter gjør jeg når jeg virkelig kjenner at det bare bobler i meg da? Hva gjør jeg da? Ja. Ja, det er jo et nytt spennende tema, som vi sikkert kommer inn på mer senere. Helt, helt riktig. Ja. Vi kommer vel litt innom det neste gang også, tenker jeg. Ja, det kan gå til det. Avslutningsvis, er det noe mer du vil legge til dette store tema og velge fra øverste hylle? Ja. Det er to ting til jeg gjerne vil adressere, og det ene er det her med når er det beste tiden til å velge noe nytt. Jeg tar en runde hvert år, da er jeg en uke, men jeg har også fint å reflektere og lage planer en gang i måneden, som jeg nevnte også, og uka og dagen. Så det her, det nevnte vi, pratet vi litt om sist også, så avslutte dagen med å lage en liste over hva vi skal gjøre dagen etter. Legge en plan for neste dag, kvelden før. Så det var det ene. Men det andre, jo, det var det jeg ville si, den andre tingen. Det var to jeg ville adressere. Og det var det her å fylle livet da med gode øyeblikk. Det her er også litt av det vi pratet om sist også. Og så ta at alle øyeblikkene vi har i livet, det er det vi har. Det er det som er selve livet. Og så bare fylle hvert øyeblikk med gode ting og gode følelser. Og bare kjenne at følelsene veileder deg, og følelsene er... Ja, du kan godt kalle det for et kompass da. Og så la meg si at du har et kart du får når du da velger hva du vil ha, gjøre og være, og hva er mine viktigste mål i livet, og de tingene her sånn. Ja, da får du et kart da. Hva er det som er viktig, og hva er det som er bra for deg? Og så kan du kjenne på følelsene, hvordan føles det her? Den tingen, hvordan føles det? På en skala fra 1 til 10. Altså 10 så føles det utrolig godt. 1 så er det liksom bare, nei, det er ikke noe for meg. Og så bare kjenner du, bare la følelsene bare veilede deg
gjennom den prosessen, så er det mye lettere å velge og vite hva du skal velge. Så jeg vil gjerne avslutte med et sitat. Ja. Jeg tror det er Jim Rohn som har det sitatet. Og han sier: When it's necessary to change, it is necessary to change. Ja, og på norsk så blir det... Ja, når det er nødvendig å forandre på noe, så er det nødvendig å forandre på noe. Ja. Det er så enkelt som det. Godt ordtak. Ja, nå skal vi runde av litt. Og hvis du skulle gi et råd til en av lytterne våre her i dag, som de kan starte med akkurat nå, for å komme litt nærmere det livet de faktisk ønsker å leve, hvilket råd vil du gi? Ja, da vil jeg råde deg til å få tak i en notisbok og en penn, eller blyant, eller hva du velger å skrive med, og begynn å fantasere, begynn å tenke på papiret. Still deg selv spørsmålet: hva er mine 10 viktigste mål i livet? Og gjør det hver dag, kanskje 30 dager, så se hva som skjer. Se hvordan ting da er dynamisk og forandrer seg og utvikler seg underveis. Og få kartlagt dine viktigste mål i livet. Begynn med den prosessen allerede i dag. Ja. Og jeg kan love deg at livet ditt begynner å blomstre og bli mer og mer fantastisk etter hvert som du blir klar og får mer og mer klarhet i hva du faktisk vil ha, hva du vil gjøre og hva du vil være. Så finn frem penn og papir og skriv ned de 10 viktigste tingene som du har lyst til å opp nå i livet. Og gjør det i 30 dager. Ja, men da takker jeg så mye for intervju, Lars. Det var hyggelig som vanlig å prate med deg, selv om du er ute i skogen. Jo, takk for det. Vi kommer til å komme med flere slike intervjuer utover sommeren og høsten, så det er bare å følge med. Og du kan blant annet melde deg på vårt nyhetsbrev og få oppdateringer på neste intervju på personligutvikling.net. Så er det bare å gå ut og gjøre livet ditt til ditt beste.